Det är riktigt. Förlåt festen tar uppgör var överskriften. Ja. Hon är väl akkurat det att hon är samisk artist. Vet inte hur viktig är, men hon vad heter hon för någon? Hon heter Hetta heter hon. Hetta Isaksen. Ja, Hetta Isaksen. Yes. Så hun forlot denne festen, og hvorfor forlot hun festen? Jo, her kommer sitatet. Ja. Inne i få igjen kommer jeg snakke med kjent folk, men hver gang jeg åpner munnen, så begynner de å se rundt i lokalet. Det alltid noen der som viktigere enn deg, alltid noen man heller burde snakket med, skriver hun. Og da gikk hun fra festen. Hei, velkommen til sånn artist- og kjendisfest, hvor alle kikker og er ikke til stede i samtalen. Dette er... jeg får vondt, ja. Ja, men faen, det jo dritt selvfølgelig å oppleve det, men du går ikke ut... Jag lager en sak, jag visar om det, för det är livet. Det var ingen som spurte om jag ville dansa. Nej, sorry liksom. Det var det är inte alltid det är sån. Det är orättfärdigt och folk borde inte vara sån men och då är det det. Då syns jag nästan lite lätt att medierna säger att det får ta med morra det. Alltså för ja, det både den förväntningen men det att sån sån är det ju på alla sån typer fester och så ja ja det är dritt. Och det måste man bara det borde man i alla fall skönja efterkant också att sån är det bara men alltså den förväntningen att eller jag vill ju ta jag har ju analyserat många gånger på att någon människa jag snackar med börjar gäspa när jag pratar och jag tänker vad i alla dagar alltså vad är det jag sa nu? Jag tar det inne på mig själv en gång. Och jag bara sån där vad var det jag sa nu som var så fruktigt kedligt? Gick jag i monoton och så är det stämmer det i mitt vad jag sa? Ja man det man blir ju helt satt ut. Jag kritiserar mig själv. Jag kritiserar ju inte någon annan. Sitt på den siden, så jævlig interessert men person her. Gespa. Ja. Hvorfor gesper hun? Det en ærlig ting å si det. Og da vil de fleste si, sorry, jeg var oppe med omgangssyke barn i natt, eller hva nå, ikke sant? Og det verste at de ofte prøver å skjule det, akkurat sånn. Og tror de, ikke så, tror de er, at jeg er så vaksin tverd for noe? Men poenget jo da at jeg tar i hvert fall det over meg selv. På en måte, det noe jeg ja. Gjør på en måte, i min måte når jeg bruker stemmen, det jeg sier som kjedelig her. Altså på en måte, som ikke som typ andre begynner å gjespe. De fleste, så fremt du ikke liksom narsisist, så de tenker jo at hva du for et menneske som ikke skjønner hvor interessant jeg du rar. Så tenker man det, så derfor så bør man unngå å gjespe i det lengste. Men man går vel ikke til avisen og snakker om det. Det var noen som gjespet mens jeg snakket på Spellemannprisen, så får du det. Så det er vel, det er en side av det, men, men jeg tenker noen ganger at den første hypotesen du snakker om der, at det er et slags sånn psykologisk forfall, at vi har blitt late, skjøre, snøfnugg, alt dette her, aspeløv. Veldig ofte så handler disse tingene om litt andre ting på barseloppgjøret, og det opprøret, der synes jeg du skal prøve å forfølge litt, ja, hvis du gidder. Mm. Så tenker jeg at det handler om det er noen profesjoner, altså blant annet jordmødrene, som jo er en super yrkesgruppe, men som har sine ønsker om å bli flere og få mer makt, som driver og drar litt i tråden her. Det skal jeg gjerne sette noen seg litt nøyere på.